Ja, velkommen. Det er onsdag. Håper alle har hatt en fin dag og får en fin kveld, ikke minst. Vi skal gå gjennom litt produkter her. Noe er i butikken, noe er på vei. Det som er litt kult er at nå er Kanonkon Pokémon Liga offisielt. Vi skal begynne å spille i butikken. Det er bestilt spesialbord og stoler, så vi faktisk kan spille i butikken. Det er ikke så god plass, men vi har fått ordnet bord. Så det gleder jeg meg veldig til, og håper det er andre også som gleder seg til det. Vi skal starte med et Rayquaza Battle Deck. Vi går litt igjennom hva som er hva som inneholder et battle deck, blant annet. Og så går vi over på en litt funny sak, som selvfølgelig er min favoritt, da. Nemlig Pikachu V-box. Vi skal også se, vi skal ikke åpne Battle Academy, men vi skal se hva den inneholder. Dette er 2022-modellen, så det blir spennende. Så et lite øyeblikk, jeg er klar ute. Vi har jo som sagt blitt en offisiell liga. Og skal nå da i dag se på Rayquaza og Noivern-dekket. Dette er en level 1 og veldig bra start å kunne lære seg å spille. Ganske to brukbare dekk også. Det er et promokort, eller det er jo egentlig ikke et promokort, eller det er det jo for så vidt, men det er ett av disse korta i hvert dekk. Altså ett Rayquaza-dekk og ett Noivern-dekk. Man kan også gå bak her, og dette viser da også at det er to forskjellige dekk i pakken. Så her ser du da en Rayquaza og en Noivern. Og her får du også litt hjelp til hvordan man kan bygge opp et dekk. Man kan også, når man går videre i spillfasen, så kan man også bytte ut Pokémon her. Eller rett og slett bare bygge seg et dekk fra bånn. Men vi åpner og ser. Jeg har aldri åpnet et sånt dekk før. Ganske grei å åpne, faktisk. Bare på toppen så er det gjort. Vi har jo også disse her i dekk hver for seg. Et Noivern-dekk og et Rayquaza-dekk. Det som er fordelen med å kjøpe de to her sammen, er at da har man to dekk klare hvis du vil spille med noen andre. Hjemme, for eksempel. I tillegg så ser man også da at det følger med 8 additional trainer cards, includes 2 foil. Det får du ikke med i de enkle, så vi får se hva som finnes i disse her. Da har du da også disse promokortene her kan også brukes hvis du spiller. Da får du det Rayquaza-dekket inn på TCG Online. Her har du da Rayquaza-kortet. Du ser også at det er promokort her. Men vi tenker nå hovedsakelig å bruke det i spill. Selv om det så veldig flott ut og sentreringen var ganske fin. Men det her er da altså hovedkortet da. I Rayquaza-dekket. Du får også med
i hver pakke. Litt sånn V-Battle, Rayquaza, Neuvern. Og så kan du også litt tips på hvordan du kan upgrade your deck. Altså hvordan du kan bygge det videre eventuelt da. Det som også er ganske fint med de pakkene her, er at du får med på en, ikke minst får du en ganske kul plakat. Men snur den, så har du da en slags spillematte. Der du har price card, og du har benken, du har discard pile, og dekken din liggende der, og så har du da active spotten. Så denne her gjør det litt lettere å forstå hvordan man spiller. Man har også her hva man gjør fra step by step. Legger du også kortet her, så ser du også da, får man litt mer forklaringer da. Man får litt hjelp med de dekka her, men den er egentlig ganske grei å spille med hvis du ikke har en spillematte. Og ikke har spilt før, så vet du litt sånn hvordan du skal ha orden på korta, hvordan korta skal ligge da. Så, også en ganske kul plakat når du har fått din egen matte. Og så er det da Quick Start Rules. Her får du da litt mer informasjon i forhold til hva retreaten koster. Hvis du skal kaste kortet ditt tilbake på benken, blant annet, så må du da ha 4 energi som du da kaster, men du får da Pokémon tilbake på benken. Attack damage. Hvor mye damage du gir, og hvor mye attacket koster for at du kan attacke damage. Samtidig så er det attack text. Det betyr noen av Pokémonene har det. For å for eksempel en liten bonus på hva du kan gjøre ekstra da. Og den Rillaboom her da er liksom kostet 10 damage til din egen Pokémon som er på benken. Så noen kan du faktisk gjøre skade på deg selv med. Men det er litt taktikk, men veldig, veldig, veldig gøy når du prøver å ha kommet inn i det. Her ser du også Evolution Stage, Basic, Stage 1, Stage 2. Noen er bare Basic, sånn som Lapras for eksempel, det er bare Basic. Tenker man Charizard, så har du da også Basic, Stage 1, Stage 2 der også. Og her ser du Pokémon-typen. Det er da en grass, og så ser du pointsen her, og det kan man også ha. Det er det man bruker disse terningene her til, som man også får med i ETB-ene. Og da er det liksom, får du 20 skade, så legger du 20 skadeterningen på Pokémon, og da har du oversikt på hvor mye du har tatt, og da teller den opp til skaden du har, da. Litt mer regler before the game begins. Får veldig god hjelp i den her med hvordan starte å spille. Step 1, step 2, step 3. Her ser du også da hvordan korta ligger. Trenger egentlig ikke gå så veldig grundig gjennom denne, men det er litt av hvordan du bruker. Her er det også da damage, men som du får med. For det er disse her. Men jeg synes det er mye lettere å ha terninger fra ETB-ene enn disse her. Har du 80 skade, så må du da ta 50 pluss 3. Her har du da en terning som det skal være 80 på. Det ser du her. Så derfor er det lurt å ta vare på terningene. Fordi jeg har ofte med meg, når jeg er og spiller, så har jeg ofte med meg 2 sett av disse terningene fra forskjellige ETB-er for å på en måte kunne ha litt ekstra da. Men de her funker som en start. I tillegg så var det da en til Rayquaza deck, discard power. De forskjellige ulike korta.
and bring the bloom. I tillegg så er det da litt what you can do during your turn. Den kan være litt grei å ha i starten, for det er mye du kan gjøre bare ved å ha at det er din tur. Du kan trekke et kort, du kan putte basic kort til din benk, du kan attacke en energy til et kort. Man legger ut kun en energy per tur, men du kan også ha en trainer, ha et trainerkort som gjør, som sier at du kan legge et kort, et energy kort på din Pokémon. Så er det også abilities. Skal se om det er noe i den Rayquazaen der. Og så til slutt attack with your active Pokémon. Da er det bare å gjøre skade. Og her ser man da litt forskjellig hva poison er der. Hva burn der. What are special condition. Så den er veldig, veldig kjekt å ha med. Så er det da selve Rayquaza-dekket. Hovedpersonen står der. Det er altså bare ett kort der. Vi har jo Urshifuri Rapid Strike og den andre, begge de to, i butikken. Og der er det to, både VMAX og V-kort igjen, derfor noe dyrere. Men et Rayquaza Noivern-dekk koster hos oss 400 kroner, og løst tror jeg det er 250 eller 60, jeg er ikke helt sikker. Men i de dekka her så er det da et ferdig lagd dekk med både lightning og fire, som Tundras blant annet, og Chinchu og Great Ball. Her har du da også et item card. Item card kan du bruke så mange som du vil ha på din tur. Har du for eksempel tre item cards ute på benken din, så kan disse benyttes, men supporter cards kan bare benyttes én av per tur. Her ser vi også da Chinchu basic, lantern stage 1. Da ser du også hvor mange energi som trengs. Du trenger i hvert fall én lightning og to lightning der nede. Det betyr at du kan, du må ha én lightning i starten og én vanlig før du kan utføre første attacket ditt. På nummer to, for å utføre elektroball, må du ha to lightning. Eller energy electric, som det kalles. I tillegg så har vi escape rope. Eller rope. Der er det, det kan være greit hvis du har en god Pokémon ute, og du ser at du neste, din neste tur vil du bli skada, eller den kan bli kasta ut. Og så da kan det være greit å putte inn den, at begge da må switche sin aktive Pokémon ute, da. Evolution Incense. Search your deck for an evolution Pokémon. Det betyr da at har du Chinchu ute, kan du bruke Evolution Incense for å hente Lantern. Og her står det vel også at du kan putte den i din hånd. Noen item, eller trainer kort og item, er at du kan putte den rett på. Den her sier da altså at du skal putte den i hånda. Her kommer også fire. Her er det draw three cards. Den kan være kjekk av hvis du har lite kort på hånda. Og her er det da search your deck for a basic energy card. Hvis du trenger et spesielt energy card, fire eller lightning, så kjør på. Og så må du shuffle dekken etterpå. Her er det en lightning. Har du skade, så kan denne brukes til å heale. Og mer fire med Volcarona og Larvesta. Det står også mer i de papirene her hva disse gjør, så man kan også få god hjelp. Dette her er også et veldig Sonia, syns jeg er veldig ålreit. For der kan du enten putte opp to basic Pokémon hvis du har stage 1, eller mye stage 1 blant annet, da, på hånda. Kan du bruke denne og hente opp to basic.
og putte dem i hånda. Og så legge dem ut på benken ved neste tur. Eller du kan trenge energy card, og da henter du opp to energy card i stedet fra din bunke. Her er Great Ball. Look at the top 7 cards of your deck. Da tar du dekket, som ligger sånn. Den er jo stokka da. Tar du opp de 7 øverste korta, og så er det ett kort. Hvis du finner ett kort, så kan du ta det inn i hånda di da. Draw 3 cards igjen. Her er det da stein, saks, papir modellen. Du trekker først 2. Vinner du, så får du 2 kort til. Taper du, så skjer det ingenting egentlig. Her kan man også bruke en terning eller en flipcoin. For min del som sliter litt med håndfunksjonen, så bruker jeg ofte en terning, og da har jeg og motspilleren min ofte avtalt det på forhånd. Og da er det enten oddetall eller partall som gjelder. Her er det put 2 energy card from a discard pile. Det er da altså kort hvis du har hatt for eksempel Magnetic ute, så er det da 3. Den ligger i discard pilen med 3 energy. Da kan du bruke den her til å hente opp i hvert fall 2 energy kort. Så den kan være grei å ha hvis det er hvis det trengs energy. Her er det look at the top 7 cards of your deck. Og finner du energy korta der, så kan du putte de i hånda di. Så du skal være heldig da hvis du får 7, men sannsynligvis får du i hvert fall maks 1, 2 eller 3. Her er det Simisear fra Panzer stage 1. Og her ser dere at her må man ikke ha, her man må ha fire for å bruke første attacket. Men kan først over bruke lightning, 3 lightning på den. Fordi det symbolet der er en universal energi. Det betyr at du kan bruke hvilket som helst energikort. Mens fire her er da spesifisert. Draw 3 cards igjen. Det er greit å ha den. Her ser du da Panzer og Simisear. Og så er det da dra 2 kort, og hvis din Pokémon har blitt slått ut og blitt lagt i discard pilen, så kan du trekke 2 kort til. Så det lønner seg å bruke, har du disse på hånda, så lønner det seg å bruke de litt sånn taktisk. Chinchu igjen med Tundrus. Og her ser dere også at det er også litt viktig å tenke på at bruker du Thunder som gir 130 energi, så kan du tenke på, oi, det er sykt bra. Men så må du også tenke på hvis du har for eksempel 20 damage igjen da. Så dør du ved å bruke den angrepet, fordi du tar damage selv også. Her ser du da at på det første angrepet, at du kan attacke et energy card fra hånda di, som du har på hånda, til Pokémon som er benka. Så der har du også muligheten til eventuelt legge ut 2 Pokémon, nei, 2 energy på 1 runde. Så det kan være litt taktisk. Energy search igjen, and evolution, incense, and great ball. Heal damage, draw 3 cards. Det er kun lov til å ha 4 av hvert kort, og det som dere har kanskje lagt merke til, så er det 4 hopper. Det kan være greit å få trekt opp kort innimellom. Lantern igjen, en escape loop, en pins, panzer, gym trainer, electric, og Dan igjen med stein, saks, papir. Og her har du da Electroball, Simisear, og Arvesta og Great Ball 1. Så det er liksom godt blandet med litt av hvert. Så skal vi telle hvor mange item cards det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 trainerkort, da både supporter og item. Så det går ganske mye. De items, trainerkorta, de skal jo hjelpe deg til å kunne utføre og hente opp. Og så her er det viktig å tenke på hva slags trainerkort man bruker. Noen kort kan være blant annet opp mot water eller lightning, at du kan hente opp to water. Men ingen av de her. Skal vi se hvor mange energikort det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 energy. Da er det godt å blande. Så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 Pokémon-kort. Og da er det godt lurt å tenke på også. Som man ser et eksempel på her, er hvor mange av hver man skal bruke, for det er det ofte ikke alle som tenker på. For det handler litt om også at du skal kunne trekke kort for å øke sannsynligheten for at du trekker kortet, så må du også ha litt flere. Så her er det 3 basic og 2 Volcarona. Noen ganger kan det også være at du har det på hånda først. Det er det første som blir diskarda. Men da har du disse i backup i tilfelle. Det samme gjelder også 3 av Panzer og 2 av Simisear. Skal du lage dekk selv, så kan det ofte være lurt å ha for eksempel da, en Charizard, at du har 4 Charmander, 4 Charmeleon, og så kan du ha 3 Charizard. Skal vi koble inn da V-kortet, så ser man da V-kortet her går alene, ene og alene. Det finnes jo også Rayquaza VMAX, tror jeg. Men her ser du da at den har en annen energitype, men det er da blanding av Fire og Electric, eller Lightning. Så her er det da, you may discard 2 basic Fire Energy or up to 2 basic Lightning Energy from this Pokémon. Så det lønner seg altså da å ha litt ekstra energi festet til den Pokémon når du bruker da. Og for hvert energikort du kaster, og det er altså hvis du kaster 5, så tar den 100 skade. Eller gir, mener jeg. Så det er lurt å, når du setter sammen et dekk, å lese hva de ulike angrepene gjør, for å kunne da sette deg ut en hovedkarakter, eller hovedkort da. Så Rayquaza er altså da hovedkortet i dette dekket. Vi går over på Noivern-dekket. Her tror jeg også de special-korta ligger av, eller de tilleggskorta. Det gjorde de, vet du. Vi kan se på det først. Professor Research. Dette er da også kort. Disse kan du da for eksempel bytte ut med... hvis du har 2 kort på hånda, eller 1 dårlig og ubrukelig kort, som eventuelt du skulle ha brukt tidligere i spillet. Så kan du diskarde den, og så eventuelt bytte ut med et annet trainerkort. Da får du et supporterkort inn, men item og trainer
eller item og supporter trenerkort kan du egentlig ha så mange av, men det lønner seg å fordele bunken. Det er 60 kort i ett dekk. At du har litt sånn, litt av hvert, at det går opp i opp. Men i her ser vi fordelen da med å kjøpe både Rayquaza og Noivern i samme pakke. For da får du med nemlig to foiled, eller holokort som vi kaller det ofte. Men de er veldig fine, de foilkorta. Mini-regnbø. Så er det også da Quickball, og det her er da som står i der, i den ene her. Jeg lurer på om det var egentlig den andre. Skal vi se. Med hvordan du eventuelt kan upgrade your deck. Og her står det også da, med Professor Research. Som jeg også forklarte da, at du trenger å kaste noen kort som du da ikke har bruk for. Du har også da Quickball. Som du kan bruke hvis du kaster et kort på hånda di. Og da kan du søke et basic, etter en basic Pokémon og putte den på hånda, og så shuffle dekket på. Men det får man også godt forklart her på hvis du vil oppgradere dekket. Det er en fin start å starte med de korta som følger med. Så man får en liten smak på hvordan man kan oppgradere dekket generelt da. Man kan også ta ut flere Pokémon ved å legge inn noen andre Pokémon for eksempel da. Så er det også går de følger med og flere Energy Search hvis det er det man vil. Vil og føler man har behov for. Stay tuned, vi skal åpne noen pakker etterpå. Det gleder jeg meg veldig til. Vi går kjapt gjennom da Noivern-dekket. Vi trenger ikke gå gjennom det her. Men jeg lurer på, her følger det også med. En Noivern. Hva skal man kalle det? Et Noivern matte, eller pappmatte. Men veldig greit å ha oversikten. Så man kan lære det, og man kan også ha den ved siden av seg. Men den var jo utrolig kul da. Og så er det samme da, plakat i begge to. Her er altså da Noivern hovedkarakteren. Her er det i hvert fall Poison og noe dark greier. Jeg husker ikke akkurat den energien, hva den heter. Og her får vi da, jeg tror det er Dark og Poison. Da følger det da med Energy, og så er det Great Ball der også, Milkery. Og her får vi også det samme som jeg forklarte. Men i stedet for å ta skade, så healer denne av seg selv. Draw a card kan være greit å ha på disse Pokémonene. Her har vi Zubat. Jeg vet også at stage 1 og 2 er med. Nei, stage 1. Her er det Alcrim. Og her er healeren 30. Og attack any number of basic cards from your hand to your Pokémon in any way you like. Og her kan du da, hvis du ikke har noen kort som du trenger, akkurat her og nå, så kan du shuffle inn i hånda di, i stedet for å kaste det i discard-pilen, for discard-pilen er jo da kort som er ute av spill. Hånda di er alltid med i spillet. Her er da stage 2 av Exatu from Natu. Og her kan du også move an energy from one of your opponent's bank Pokémon to their active Pokémon. Så der kan du ødelegge litt også. Og så er det Psychic. Og her er det da hvis du har flere energikort, eller din motstander har
4 energy kort, så gir den 40 skade. Dette er altså da et sånt mini, veldig greit å lære seg, i stedet for å begynne med VMAX og alt det der. Men her ser dere abilityen. Og her, noen ganger kan det være when you play, ellers kan det være each turn. Men her er det da, when you play this Pokemon from your hand to evolve one of your Pokemon during a turn, you may draw two cards. Så det betyr da at når du da bruker den for å evolve fra Zubat til Golbat, så kan du trekke to kort ved siden av. Og så gjør du 50 skade, men da mister du all energien fra, eller ett energikort fra den Pokémon. Så det lønner seg alltid da, som jeg pleier å ha, noen ganger. Jeg ser litt an hvordan motstanderen spiller, men da har jeg 3 energi festa, sånn at jeg kan gjøre neste attacken igjen. Eventuelt bruke font tilbake på benken. Heal 30 damage. Vi har energy. Her har vi Lucia. Egentlig ganske bra kort. Og en fordel med denne er at det er put an energy attacked to this Pokemon into your hand. I stedet for å ta den i discard-pilen, kan du da få den tilbake på handa. Så ved din neste tur så har du da 3 energy igjen hvis du legger den ut på Lucian. Så den gjør da ganske stor skade. Great Ball igjen, Evolution Incense. Her har du Crobaten. Og her har du da, når du bruker den og evolveren, så kan du trekke 2 kort. Og Wing Attack tar 100 skade. Eller gir. Samme energy. Subaten der. Copycat. Natu. Milkery. Og så er det egentlig bare det samme her. Jeg tror det er 2 Crobat og 3 Golbat. Og 3 eller 4 Subat. I hvert fall 2 av Lucian. Lucian har jo ingen evolution, så der har du bare 1 kort i seg selv. Og det kan noen ganger være en fordel. Så det lønner seg å bygge opp dekket ditt litt taktisk, men det er eventuelt noe man vil lære senere. Og så er det Skiplup. Så det er stort sett de samme trainerkortene. Det er bare et helt annen energy man bruker. Så da håper jeg dere i hvert fall fikk en liten innføring. Disse dekka er veldig fine å bruke når man skal lære å spille. Vi vil ha disse i butikken nå. Så om noen vil komme og prøvespille, eller prøve å lære litt i starten, så send gjerne en melding, så kan vi prøve å få det til. Jeg vil i hvert fall være i butikken i morgen, så det er bare å komme innom. Da åpner vi Den hellige grav, som jeg vil kalle det. Pikachu V-box. Ikke kommet til butikken enda. Litt usikker på om den kommer inn. Men det er jo selveste Pikachu. Og bedre kan det ikke bli. I denne er det også da med foil promo, foil card, en jumbo kort eller oversides. Og så 4 pakker og et kodekort. Så vi satser på et hit. Mimikyu promokortet er jo også egentlig ganske kult. Jeg må si at jeg skaffet meg faktisk 2 av de boksene her. En for å åpne sammen med dere. Og en som jeg setter på hylla til pynt. Da har vi da disse promokortene. Oi. Fantastisk kort. Det er jo selveste Pikachu, tross alt. Veldig fin sentrering, faktisk. Litt tykkere i bånd enn på topp. Og Mimikyu promo.
Nei, det var ikke promo. Det var faktisk fra Darkness Ablaze. Et foiled. Og her har vi da også en ability, hvis man skal snakke om spill. At jeg bruker denne abilityen ved at ved den motstanderen ikke kan heale sine Pokémon da. Ved neste tur, men den er jo... Jeg trodde det var et promokort, men det var det ikke. Det var et holo eller foiled. Og så har vi jo Pikachu i seg selv. Ikke så verst sentrering der heller. Men det skal på hylla sammen med til pynt sammen med andre Pikachu promokortet. Og det følger med da to Brilliant Star og to Fusion Strike. Så vi kjører på. Kan kanskje stå der. Vi tar Fusion Strike først. Prøvde jeg å skjule kodekortet her. Fargen. Cross. Det er en skatepark. Whenever play at a retreat, put an ASIC banishing energy that would be discarded into the hand instant. Det betyr at du kan bruke eller energy-kortet. Et energy-kort. Gå på benken i stedet for i discard-paren hvis du retreater. Putter tilbake benken. Lopenny. Jeg merker at jeg skal bruke venstre. Jeg er høyrent. Marstamp. Carvana. Clampurl. Morpeko. Skarmony, Shelmet, Rookidee og det er noe Water and some Greninja. Det var ikke verst til å være Fusion Strike. At det er en hit i første pakke. Da er det Fusion Strike pakke 2. Poison, eller hva det kalles. Exedrill. Double. Spongy Gloves. Et items card. Og her, hvis motstanderen din har en water Pokémon, så gir du da 30 damage. Det er grei, David. Klobbepuss. Tynamio, Zorua, Shellder, Caterpie, Primeape og Bolton. Ganske bra. Vi kjører på med Brilliant. Altså to hits da, på to Fusion, det er ikke verst. Staravia, Monferno, Gloria, Minchino, Carablast, Bisel, Havluka, Troll, Dusclops, den tror jeg faktisk jeg mangler, og Drampa. Den har jeg noen fra før. Altså, tre hits av fire pakker, det bedre kan det ikke bli. Vi satser på noe. Det er noen hits her også. Hitmontop. Magma Basin, et stadium. Crowdent. Jinx. Farfetched. Execute. Grimer. Clefairy. Fracture. Og... Oi, oi, oi! Kindler! Woo! Altså, en bedre pakke tror jeg aldri har fått med
fra V-boksen til Pikachu. Og alle pakkene var hits. Altså grønne kodekort. Jeg ser tida begynner å renne ut. Vi tar Battle Academy en annen dag. Det er litt sånn å spille. Men takk for at dere så på. Kom gjerne innom butikken i morgen hvis dere lurer på noe om spilling. Så ønsker jeg dere en god kveld videre. Ha det godt!